Ja, kjære alle sammen. Da har jeg gleden av å offisielt åpne alarmtelefonen. Vold, omsorgssvikt og overgrep, det skjer vanligvis utenfor kontortid. Og vi vet at det er stadig flere barn og unge som tar kontakt selv med barnevernet, men kan være litt vanskelig når barnevernet ikke over hele landet er åpent om kvelden. I tillegg så håper vi at denne alarmsentralen kan bli brukt av andre voksne, naboer, og ikke minst andre barn og unge selv. Vi vet at mange jenter og gutter som har det fælt hjemme, eller har opplevd noe vondt, de betror seg ikke til en helsesøster først, eller en lærer, eller en tante. De forteller det kanskje til en venninne aller først. Og da sier de, jeg har det skikkelig fælt hjemme, men det er en hemmelighet, ikke fortell det til noen. Og mange barn og unge blir dermed gående med en hemmelighet om sin venn eller venninne som de ikke tør å fortelle videre. Hemmeligheter skal fortelles videre, da skal man ringe alarmsentralen.